Jeg er halvt spansk, halvt norsk og litt samisk. Jeg er ikke halvt mor. Nei, oi, oi, oi. Det var jo synd å joike i den tid. Jeg kan jo ikke samisk. Og jeg er jo ikke oppvokst i den kulturen. Men tror du jeg kan lære meg det likevel? Å joike? Om en stund. Det er ikke lett å ikke kjenne noen samere og slå. Så skal man begynne å joike. Nei, den er litt mer ute joik. Ja. Det er jo mest i festligheten. Har du ikke teknikken der, så ødelegger du joiken. Og er du tøff nok til å komme til meg i Masi og lære, så må du stå for det.